Stavanger, the most beautiful city in I Stavanger der skal det faktisk være oppholdsvær de nærmeste dagene. Det er jo hyggelig. Håper at det blir mye sol også da, men sjansen for det er vel gjerne ikke så stor. Men solen vil vise seg. Hovedsaken er at det ikke regner. Stavanger i regnvær er trist. Stavanger i sol er helt fantastisk. Ha en riktig fin solfull uke alle sammen. Jeg ønsker det i hvert fall det i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Vetenskap holdt ut uten å vekse det.